recommended. Den var det. Nei, selvfølgelig. Hallo. Aller først, jeg skal lage glass ut av deg. Ikke titanium ut av metall-sandwich. Jeg vil veldig gjerne bli ferdig med å få laget den. Er det utpost? Nei. Jeg vet ikke hva det heter for noe, men det er sin egen bygg, og den skal komme der sånn. For da er det glass opp og ned, eller hvertfall opp og på siden hvertfall. Koselig. Får den å gå bak? Nei. Det er ikke nødvendig. Hallo? Det er sånn. Jeg begynte å lure om jeg måtte fjerne den. Så kom jeg ut da. Ikke gå sånn inn. Da kan du heller ta den midt på gulvet i stedet. Fein. Sånn. Disse gutta her sånn skal få lov til å bo på kontoret mitt. Og jeg skal mate dem, og så skal de mate meg. Det skal få bo her. Burde kanskje inn der som et eller annet etter hvert. Nå. Emergency. Severe dehydration detected. Seek fluid intake immediately. Ja. Ja. Jeg vet det. Da var det også bare å få tak i mest mulig mat. Emergency. Starvation imminent. Seek calorie intake immediately. Ti still! Vær stille! Åh! Jeg må bli gæren på denne datastyrte stemmen. Åh!
Nå dukket ut. Vær snill mot den jenta nå, eller den maskinen nå. Hun vil bare minne deg på ting. Ok. Unnskyld. Au! Åh, det var... Kom hit. Oksygen. Level critical. Metabolic process is disrupted. Men jeg har ingenting. Nei. Jeg har ikke fisk. Mat, jeg har ikke det, jeg har ikke det, jeg har ingenting, yay! Se det på det positive siden. Det er ikke 50 meter nå. Det var denne veien her. Metall sandwichen, hvor... Er det deg? Ja. Ok. Det er sånn! Jeg så en tann. Jeg så en tann. Et eller annet sted. Jeg vet at jeg så en tann. Men... Wow! Hva er du? Men... Jeg så faktisk en tann fly den veien da. Borte her. Oxygen. Ja, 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 ja. Nei vel. Hvor vanskelig er det å få tak i en sånn tann? Jeg skal bare ha... En tann, så har jeg alt det jeg skal ha. En tann. Wow. Nei. Vent nå om det var en tann, men det var en... Sånn den var. Si meg. Da dobbeltsjekker. Thank you.
Ok, vent. De må føle at jeg er på vei inn til dem, eller noe sånt. At de vil på en måte jage meg, eller hva er det? Hey, dette er mitt sted, ikke ditt. At det er noe sånt med de følelsene. Det er sånn. Men, han tok med seg den nå. Det var alt som jeg fikk ut av den. Fikk jeg inn den? Nei, ingen ting. Kun en kvart slag. Finnes det metall? Nei. Ja, hei på deg. Ja. Jeg kommer meg hjem i stedet, jeg. En kjapp tur ned, og så inn. Det er sånn. Ja, men. Der. Use planter. Det er så fint, jeg blir jo så glad, for da blir jeg kvitt så mye søppel. Sølvmann, var det det som du har skjedd? Ok. Insult.
Nei, nei, det var feil. Det var da helt feil. Ikke deg, ikke deg, men deg. Nei, jeg stemte. Min ting var sånn, så da var det faktisk deg. Hver gang jeg tar feil, så tar jeg... Og så motsatt. Jeg går til fiskevennene mine. Hei. Ja. Og der sånn hakka det litt. Jeg kommer til å stå her en stund, og så se på plantene, vente på maten, da.